Ja, da har jeg deg, Terje, foran kamera igjen. Du har vært på et spennende opplegg nettopp, du. Ja, vi var med en helg nå i Stavanger. Der ene dagen, lørdagen, var med Louis Fernando Mostajo Mertens, som er en av verdens mest betydningsfulle kontaktpersoner for utenomjordiske. Og ikke bare det, han var også kontakt med medlemmer fra vår planets åndelige hierarki, eller det som kalles det store hvite broderskap. Kan du fortelle litt mer om helga? Dere gjorde jo noen andre spennende ting der også. Vi hadde lørdagen var dedikert til Louis Fernando. Det vil si at han holdt to foredrag. Og så reiste vi til Utstein Kloster, som er et viktig energetisk punkt, et viktig punkt på norske Leyline-nettverket. Leylines fungerer på samme måte som meridianer i vår kropp. De har stor betydning for helsetilstanden vår, og de kan behandles med å balanseres. På samme måte kan moder jords leylines, som tilsvarer våre meridianer, balanseres og aktiveres, spesielt energiarbeid som han har spesialisert seg på. Det var det vi gjorde på Utstein Kloster. I tillegg ble det gravd ned en krystall som ble energetisert først og har i klosterhagen. Og det var noe dere hadde fått tillatelse til å gjøre? Også. Ja, det fikk vi tillatelse til å gjøre, noe som er veldig unikt på sånne steder som er, der alt skal være mest mulig urørt og intakt. Fantastisk. Lørdag, ser du, en søndag, hva skjedde da? Søndag hadde vi en dag med foredrag der Mai Espedal holdt et foredrag. Hans Gårda holdt et foredrag, og jeg holdt et foredrag. Så folk var kjempefornøyde. Det var en utrolig vellykket helg på alle måter. Det var alle bare muntre og glade fjes å se etterpå, og veldig gode tilbakemeldinger vi har fått. Så dette energiarbeidet i Norge, det er ikke fullført. Så vi regner med å få Louis Fernando Mostajo tilbake igjen. Han er for øvrig den eneste av alle som har vært med på UFO-konferansen som foreleser i årenes løp. Vi har jo hatt 5 UFO-konferanser. Så blitt invitert tilbake igjen, fordi han har et sånt unikt bidrag å komme med. Veldig spennende. Og hvor det her arbeidet blir etter hvert, det blir opplyst om etter hvert, gjør ikke det? Altså når vi får mer konkret informasjon om tid og sted for neste samling da, som vi skal ha neste år, så offentliggjør vi det, både på det nyhetsbrevet hvis han er utenomjordisk nyhetsbrev, og på det norske nettstedet for Louis Fernando, som heter lfmm.info. Supert, og det linkes jo kanskje til noen plass. Ja, kjempebra, kjempebra. Du har en bok her? Ja, dette er Louis Fernandos nyeste bok, som heter El Cello del Dragon, som betyr dragelinjen, en kraftlinje som går fra Schellingøyene ved Irland og ender i Jerusalem, Mount Carmel. Så der er det 7 punkter som har blitt energetisert på denne kraftlinjen. Og arbeidet startet i 2011, der Louis Fernando ble informert om at venusianerne, guidene fra Venus, ville skape en kornsirkel, og som da kom noen timer etterpå, som har form av en drage som symboliserer dragelinjen, den kornsirkel dere ser her. Wow. Det er et utrolig spennende arbeid han deltar i. Og i forhold til mestrenes i vårt åndelige hierarki, så sier det at alle forandringer, større forandringer, samfunnsmessige forandringer, det som skjer før det forandring kommer, det er at energi settes inn. Så dette er et energiarbeid, et hjelpearbeid for å skape ny sivilisasjon, som har kolossal betydning for hele planeten og for fremtiden for menneskeheten. Betydningen av Louis Fernando sitt energiarbeid kan ikke overvurderes. Selv om det kan være vanskelig å forstå betydningen av det sånn bare, i forhold til dagens situasjon. Mm, mm. Boka, hvor får man kjøpt den? Er det Amazon eller er det? Boken får kjøpt fra den spanske utgiveren hans. Først og fremst Ediciones Amatista. Vi har link til det på det norske nettstedet, men den finnes bare på spansk foreløpig. Ok, ok. Ellers, noen ting du ønsker å formidle etter helga og angående? Ja, jeg vil si det at de fleste, så mange som mulig, bør benytte muligheten til å høre en sånn unik kontaktperson. Og deltar man på hans opplegg, enten i Norge eller andre steder, så vil man etter hvert få personlige erfaringer
med at kontaktene hans er reelle. Det har både Maja Espedal og jeg og andre som har vært i norske som har vært, og andre land som har vært i Bolivia har fått, og andre steder, samlingen i Europa. For det kommer vanligvis fartøy fra utenomjordiske, guidene fra Venus, og du får også en kontakt med det store hvite brorskap som vi fikk da i Bolivia når jeg var med der i fjor. Det samme som Maja Espedal fikk når hun var i 2016. Så vi får personlige erfaringer og får bevis for at kontaktene som Luis Fernando har er reelle. Kjempespennende. Ja, da har vi fått masse info. Da gleder vi oss til neste gang. Det blir noe arrangement med han. Så ser jeg. Tusen takk så lenge. Var hyggelig.